morgen, god aften, god kveld. Jeg har hatt litt familietid, så det ikke går så mye filmings. Men de tok fort i tryg. Oi. Etter lot meg her hjemme, så nå skal jeg begynne på husprosjektet. Så det første jeg skal gjøre nå, er å begynne på dette her vinduet i muren der. Det skal vekk. Så jeg måtte ha kjøpt sement i tusen av bøtter og spann, men alt var i sekka. Så, jeg må frem til når bror har hentet sementblandet. Og når jeg likevel hentet det, så tenkte jeg at jeg hentet en maskin av meg. Så er det klart. For når jeg er ferdig å støype igjen, så er det i grunnen bare å begynne å grave mur. Nei, grave mur. Grave hål til å sette mur. Så hvis du har lyst til å følge med og være med og se på dette her, så er det sikkert lurt å abonnere sånn at du får varsel hver gang jeg legger ut video. Det er så kjekt. Kjekt for meg med. Korsen High Power Inside fra FMIC EU. Endelig. Så kom radiatoren min til stasjonsvogna. Så delelagret på denne bilen, det begynner å bli rimelig stort nå. Mangler bare tid til å sette det ihop, men det kommer seg vel det, men det. Jeg prioriterer rett. Hva som er rett. Da har jeg fått ruska ut og gjort klart. Det er bare spark ut vinduet. Så da avslutter jeg for i dag. Helt fullt. Og her er det sånn at jeg ikke er helt flinke til å så filme når det er at jeg har besøk, skulle du si, så hjelper meg. Det må jeg være litt flinkere med. Men nå har vært den Jan nå da, og hjelpe meg å støype her og få inn i. Så med det er avsluttet. Litt rydding framfor meg. Så kommer nå han bror og sikker inn da vi. Og så skal jeg og deg og Jan til Ålesund med båt. Så skal vi stå og se på dette her slidningsbålet. Men først så må jeg rydde. Veldig stille, det bråker sånn at du hører ikke autofokusen. Det var gledelig dårlig. Det er bra videolinsen. Ja, den er kjekk faktisk. Veldig kjekk. Oi, så flott! Oi, båt!
båt när ni tänkte på det var sol då. Tyst nog då. Ser ni inte den en gång? Nej, jag har bara satt på oss. Stajker, kul det var. Just den andra tålmodiga ombord som sitter inne och så förvilliga här. Ja? Jag säger, syns att ombord är tålmodiga så lät oss sitta här och så sitter han inne. Ja, pappa nu vet du, det går bra. Ja, sommarmagi. Men bortsett från party så kommer en dam i en båt. En dam, två damer och två mannen som stod och bröntade och gnallade och sa att vi fick oss. Vad vi fick, Jan? Mat. Vi fick oss mat ifrån... Gott och lokalt, meny i Lärsta. Meny i Lärsta. Så detta ska vi öppna och köpa efterpå. Det var en gave, så detta måste vi köpa. We'll be right back.